Hallo, hallo, og i dagens episode skal vi spille paintball. Så det blir, ja, en runde paintball, skal vi si. Nei, jo, en runde. Ok, da får vi se her. Da kan vi ta... La La Land. Ok, det var så vidt, ass. Jeg hadde ikke prøvd denne her, så vi får se hvordan det går. Kanskje litt grann rosete. Jeg føler meg veldig jentete når jeg spiller alle banene her. Nei! Au! Hallo! Jeg har ikke engang sjans til å prøve meg ennå. Pass på! Det er ikke lett dette nå. Ok, da går jeg til denne siden. Hvit! Hvit på ferie. Nå er det bak her. Oi! Ok, vi blir invandert! Kan jeg snart aktivere Tentarain? Dette her er jo nesten liksom Babyland. Bør ikke noen fortelle meg at det var sånne hull der, da? Hva skjedde der? Ok, snart nok til TNT Rain. Tre til. Og de sliter. Au! Ikke mer, jeg bare cheater som en gærning. Paintball er egentlig ganske gøy. Bare man klarer det! Au! Og ikke bli skutt så mange ganger som jeg. En til, og det TNT Rain Upgrade! Ja da! Au! Jeg kan ta Revenge. Nå tar jeg TNT. Så får vi se hvor mange som blir tatt. Litt bra, men ikke alt for bra. Ganske kunne gjort det bedre. Hva? Det kastet rett gjennom veggen. Bakker som jeg sprang opp. Oi! Kom ganske langt. Aktiver! Etter det så flagget jeg jo ingenting. Tapte. Ja.
tilbake. Det var den här omgången och det var det 5 minuter, inte så mycket men jag får något. Okej. Det var nice day nu.